Gratulerer med ditt første eliteseriemål. Ja, tusen takk, det har vært det. Du må fortelle litt om det her innhoppet ditt, først og fremst. Nei, du har alltid fått tillit, og det var litt lettere å komme inn på 4-0, eller om det skulle vært uavgjort. Så... Men jeg har artig med skåringen. Mm. Fortell om skåringen, det var en lekker passning fra Borek der. Ja, det var veldig godt samarbeid med Jonas og Borek, så jeg så en liten luke i nærmeste, og da satt han. Men du ikke ukjent til å skåre, du putter jo en del for to-laget. Ja, det har blitt noen mål. Jeg var ikke så vant med å skåre, men jeg puttet en god del i år, og det overrasket meg litt, men ja, det klarte jeg det også. Nå må du beskrive det siste døgnet. I går så ble du A-lagsspiller i Rosenborg, og i dag skårer du ditt første mål. Det kan jo neppe bli så veldig mye bedre enn jeg. Nei, det har vært to fine dager her, ja. Så, nei, som sagt, jeg har satt pris på tilliten og artig å få kontrakt. Og får jeg stå på trening og sånn, så ja, vi får fortsette. Ja, jeg er det eneste resepten. Det du sier nå, hvis jeg spør deg, hva med fremover nå? Hva er målet? I målet nå er jo bare å som sagt, stå på trening. Og ta grep mulighetene for en kamp, så får vi se hva som skjer fremover. Men du ser jo at du tar jo nivået når du kommer inn, og det må være greit å oppleve. Ja, det jo det, men så klart det jo lettere å komme på resten der det 4-0, en gang vært uavgjort. Men så klart, det var det. Ok, gratis med flotte 24 timer. Ja, takk for det.